Denne videoen handler om hvordan du kan styrke fordøyelsen og rense kroppen for slagstoffer i løpet av bare 2 uker ved hjelp av en næringsrik, lett fordøyelig ayurvedisk diett. Du gjør følgende. Spis havregrøt til frokost. Bruk store havregryn som ikke er forkokt. Lag gjerne grøten med havremelk eller rismelk. Du kan variere med grøt fra quinoa eller lage en fruktkompott der du tar litt eple, pære, fiken, dadler, rosiner og så en dash kanel, koker det opp og la det trekke i 10 minutter og spise det varmt. Det viktige er å ta en varm, lett fordøyelig frokost. Til lunsj og middag kan du variere mellom kitcheri og grønnsakssupper. Eller hvis du ikke liker så godt å lage mat, så kan du ta kitcheri både til lunsj og middag. Kitcheri er en rett som består av mungbønner uten skall. Dette får du kjøpt i asiatiske matbutikker. Han består av basmati ris og grønnsaker og krydder. Kitcheri er en lett fordøyelig rett som gir fordøyelsen en hvile, slik at den kan begynne å fordøye slagstoffer som har samlet seg opp i kroppen. Dette gir deg en bedre fordøyelse, mer overskudd og energi, og så gir deg en mykere kropp og mer velvære. I tillegg også, siden du får alle de næringsstoffene du trenger gjennom kitcheri, så får du ikke sånn cravings etter sjokolade og søtsaker og sånne ting når du tar det. En oppskrift på kitcheri finner du med å gå til nettstedet ayurved.no/blogg/kitcheri-oppskrift. For å styrke fordøyelsen og hjelpe til med utrensningen, så er det veldig gunstig å drikke behagelig varmt vann og urtete som for eksempel vata-te mellom måltidene. Du kan også spise frukt som epler, pære, rosiner, dadler og fiken, og små mengder ristede frø og nøtter, som for eksempel valnøtter, solsikkefrø, sesamfrø og gresskarkjerner, mellom måltidene. Ikke spis store mengder frø og nøtter, da det er litt tungt å fordøye. Så til slutt så vil jeg gi deg 3 alternativer for hvordan du kan bruke denne diettene. Det første du kan gjøre, eller alternativ 1, det er å bare ta dette her 3-4 ganger i uken som en del av en vanlig rutine. Dette vil gi fordøyelsen din små pauser, som gjør at over tid så vil du styrke forbrenning og fordøyelse, og få renset ut slagstoffer. Hvis du føler at du trenger å gjøre noe mer dyptgripende, så kan du ta denne her kuren her som en ukes kur, der du rett og slett lever på dette her, og ingenting annet i en uke. Og hvis du vil gå enda dypere til verk, så kan du også kjøre dette som en kur over 2 til 3 uker. Du bør ikke gjøre det lenger enn det, men opp til 3 uker går helt fint. Så når du spiser dette her, så vil du styrke fordøyelsen din, styrke forbrenningskraften. Du vil gi kroppen din og vil gi fordøyelsen den roen han trenger for å fordøye slagstoffer som du finner i hele systemet ditt. Og det vil gjøre at du får mer overskudd og velvære. Så håper dette var av interesse og til nytte for deg. Mitt navn er Halvard Reiso fra Marishi Ayurved Produkter, så ønsker jeg deg en flott dag videre.